Hei, nordmenn i Danmark. Gjør opp pilsen fra fredag, for nå kan man endelig vipse på tvers av landegrenser. Det er ikke gratis. Over 11 millioner bruker VIPs i Norge og Mobile Pay i Danmark og Finland. Og frem til nå så har det vært en knotete affære når dansken, finnen og nordmannen skalerer opp for seg etter byen. Overføringene vil koste 4% av beløpet du skal sende. Ifølge VIPs skal dette være tydelig angitt i appen. Det vil også vises hva en overførsel omtrentlig vil koste i din egen valuta. Men hva med svenskene? VIPs varsler at Sverige skal inn i tjenesten, og at planen er at det skal skje i løpet av høsten.